og velkommen til nok en dag på Amandusfestivalen online. Det jo å beklage hvis jeg virker litt stiv og størl I dag, men jeg har jo vært på hytta, som seg hører bør I påsken, og måtte sove I bil. Så det litt sånn kink I nakken ut og går, men det skal nok ordne seg. Og som I går så har jeg nok en gang fått med meg Eivind Nordengen inn I studio for å prate litt om Amandusfestivalen. Og nå skal vi snakke litt om årets tema, som jo klima og miljø. Kan ikke du starte med å si litt hva det betyr for denne festivalen? Jo, hvert år så prøver vi å ha et tema som skal ta for seg et samfunnsaktuelt, en samfunnsaktuell tematikk som interesserer ungdom. Og klima og miljø har jo definitivt de siste årene vært den virkelig store saken på agendaen. Kanskje liksom med særlig engasjementet som Greta Thunberg har dratt med seg. Så da ble det jo en naturlighet at vi skulle selvfølgelig også ta for oss klimasaken. Og vår innfallsvinkel til det blir jo selvfølgelig da film og media, og se litt på hvordan fremtidens filmskapere kan bidra til å skape klimavennlige filmproduksjoner, og det å bruke film og media på en måte til å påvirke verden på en positiv klimamåte. Ja. Og dette her med hvordan liksom ungdommer og egentlig hele verden har tatt til seg liksom litt mer moderne klima- og miljøutfordringene, det har jo faktisk ført til en helt ny, nesten skal vi si, undersjanger innenfor film. Ja, nei, vi har jo en egen sjanger innenfor for film og media og populærkultur generelt som har fått betegnelsen cli-fi, som en forkortelse for climate fiction, som vi har en del av, så ja. Du, jeg tenker at vi skal få ta en liten titt på hva akkurat det vil si. Sci-fi means simply climate fiction. It actually is a vast array of different kinds of literary products. Climate fiction to me is about loving the world, about not being afraid to continue to love the world, even in a moment of mass extinction. Forgive us for what we've done to this world. Som Eivind var inne på, tema for denne festivalen her klima og miljø. Og I dag så skal vi ha et nordisk fokus på denne tematikken. Vi skal blant annet til Danmark, hvor vi møter Anne Ahn Lund. Hun eco-manager I Jordnær Creatives, og hun skal fortelle oss litt om hvordan vi kan være miljøbevisste I filmproduksjonen, men også I selve budskapet til produktet. Vi skal også møte Christian Strand Sinkerud. Han var produsent for den norske spillefilmen Amundsen. Og denne filmen endte opp med å bli historisk, da den ble den aller første norske klimapositive spillefilmen. Og senere I dag så skal vi reise innad I Norden, men østover til Finland, hvor vi møter Kaisa Astekainen og Anna Polane, som har skrevet Ecosetti, A Guidebook to Sustainable Audiovisual
Production in Finland. I tillegg blir det også panelsamtaler med vårt fantastiske panel om flere av de nominerte filmene. Men aller først så tar vi turen til Danmark.